Hei Glenn, det er noen ganger vi får spørsmål om hva vi skal gjøre for å finne ut hvor mus kommer inn. Altså folk har fortvilet fordi mus kommer inn enten under kledningen og er inne i veggen, eller de går på loftet, eller de går ned i kjelleren. Ja. Og så leter de for å finne ut hvor alle lagre kommer inn, og de finner ikke noe. Gått med inspeksjonsspeil, gått og sett, finner ikke ut hva de skal gjøre. Hva bør de da gjøre? Hva er trikset? Hva er proffenes hemmeligheter? Proffene har jo ikke egentlig noen sånne store hemmeligheter. Altså, men det er klart noen ting har vi som vi på en måte bruker når vi også blir litt desperate, for det skjer. Altså, vi klarer ikke å løse alt med enkle midler, og noen ganger så må vi tyte litt mer avanserte teknikker, hvis man kan kalle det her avansert. Men det er jo enkelt å bruke, da. Enkelt å bruke, men det er klart, det er litt annerledes. Ja. Tenk på en litt annen måte. Vi bruker noe som heter sporingsgelé. Vi får den både i pulver og i gelé. Vi synes geléen er veldig, veldig fin å bruke. Den har noen fordeler i forhold til pulver, det er at den blir gnidd på pelsen hvis du får den, hvis de kommer inn til den med pelsen og sånt noe, og det, da mister ikke effekten ved at de går bortover bakken sånn som de gjør med pulver, som på en måte mister effekten etter en stund. Mens her vil de kanskje, hvis de gnir seg inn til et hjørne eller noe, så vil du fremdeles kunne se at her har de gått. Den er veldig enkel å bruke. Kommer en liten tube her sånn. Vi har en sånn liten tunnel som vi bruker, den legger vi, det kan vi vise først, vi bare legger litt mat i midten på tunnelen. Her sånn. Det holder med litt rann, det er bare for å få litt lukt. Og så smører vi litt rann av den geléen her sånn, på kantene. Det er ikke så mye som skal til. Hva er det så spesielt med den geléen der egentlig? Den er ultrafiolett, så den lyser voldsomt opp i, når vi bruker et UV-lys på den. Vi tar selvfølgelig taket også. Sånn. Og så setter vi da det lukket på. Det er alltid morsomt å demonstrere det, ja, folk skal se på. Kjempegøy. Bare få de til å passe inn i, så bare få passe inn i sånn. Og så skyver den på. Setter vi den ned langs en vegg sånn. Så det er da typisk grunnmuren på huset eller et eller annet sted? Det er en plass hvor du mistenker at det her beveger i seg. Og det kan enten være faktisk å plassere den ute, men du kan også, hvis du har mus på loftet, kan du plassere den på loftet, for de vil alltid gå ut for å finne mat. Ja, mus må alltid ut, og så lenge ikke de får tak i mat inne, så må de alltid ut for å finne mat og vann. Ja. Så det er veldig greit å kan bruke det inne også, for å spore hvor er det de beveger seg i huset. Det som skjer, når mus da går inn for å hente den maten, så vil de komme borti det som er her sånn. Og når de da går bortover etterpå, så vil jo selvfølgelig sporet fra føttene bli borte etter hvert. Men så kan det liksom skje en sånn ting at de sneier inn til en kant her sånn, og så har de funnet ut at her har vi et hull som vi går inn og ut av, og da kommer de inntil her med pelsen. Og her stopper jo selvfølgelig sporet. Og måten vi følger spor på, det er jo da selvfølgelig med en bitteliten UV-lykt. Det er en ganske kraftig UV-lykt. Den er ganske kraftig til å være så liten, ja. Bitteliten lommelykt egentlig, med UV, ja. Som er vanskelig å se på kamera. Det er nesten, nå er du veldig zoomet inn, den er veldig brei. Ja. Men nå er den, det er veldig vanskelig å se på kamera, men for oss som ser med blåtte øye. Ja, den er veldig tydelig. Så det er vanvittig tydelig hvor sporet er. Ja. Så hold sporet der, så kan vi se om vi kan se det. Der ser du at det lyser, ta lys oppå igjen. Der lyser det veldig, og for blåtte øye så lyser det skikkelig neon, det er vanvittig sterkt. Ja, og nå må vi huske på at her er det lyst inne på lagret her sånn. Ja, veldig lyst. Så her har vi en begrenset effekt. Men nå skal vi vise hvordan vi da følger sporet. Hvis muset har vært inne i her sånn, beveger seg ut, så følger vi da sporet, da kan vi se hvor den har gått etterpå. Så ser vi liksom, ok, den har gått bortover her sånn, og så slutter jo sporet etter føttene en stund, men så ser vi plutselig, åh, her har den sneia hjørnet. For de liker jo å gå inn til ting, så de da kan fort sneie rundt det hjørnet, og da vet vi at, ok, da har vi retningen på den. Og da kan vi søke litt i området her sånn. Det er jo andre ting som er litt artig med mus, eller interessant, det er jo det at de beveger seg egentlig ikke så veldig langt. Mus har en litt begrenset radius fra der de bor, sånn at der du ser de har vært, det er sannsynligvis ganske nærme inngangshullet.
Altså, mus beveger seg til, i teorien sånn en 10 meter i omkrets fra der de bor. Ikke noe særlig mer enn det. Ja, det lite. Det veldig lite, så vi har et begrenset område å leite på. Og når vi da har sett at den har passert rundt det hjørnet her sånn, så ser vi jo ikke noe mer spor, men så ser vi plutselig, se her. Her har den gått inn det hullet der sånn. Og det ser vi da ganske tydelig. Ja, det lyser. Og så for det blotte øyet så lyser det skikkelig som en neonskilt. Ja, det lyser kjempegodt. Og det klart det at, lyser som er nå. Ja. Og når vi da får det her i kanskje litt mørke på kvelden og sånt nå, vi går rundt og leter, så vil det ha veldig god effekt. Mm. Så det blir kjempegodt. Så det her er et triks å bruke når ikke du vet hvor musa beveger seg og hvor den går inn.